arrangere Risforum, fordi det skal være den viktigste faglige og sosiale arena for jurister og advokater der de bor. Da kan advokatene eller juristene gå tilbake i sitt virke og praktisere den viktige etikken som de har lært seg gjennom våre arrangementer, om det er kurs eller om det er Juristforum som dette. Du må se trender i samfunnet. Du må se det du driver med i en litt større sammenheng. Bruker vi tiden riktig? Det er lov. Det er en ganske vanlig begrunnelse. Hvorfor gjorde du dette? Jo, fordi det er lov. Det er ikke noen begrunnelse. Det er et viktig sted for å stille en del av de spørsmålene man ikke får tid til å stille det daglig. I et forum hvor ikke vi er hemma av sak. Vi kan snakke fritt med hverandre. At rettssikkerhet er ikke en trussel mot det kommunale selvstyret, men en forutsetning for det. Vi arrangerer Juristforum flere steder i landet, ikke bare i Oslo, i Bergen, i Trondheim, Harstad, Sandefjord og Stavanger-Sandnes-regionen. Og vi ønsker å utvide og arrangere enda flere steder på sikt. Og så bidrar det da til bedre rettssikkerhet for innbyggerne i samfunnet.